to gode kompiser. Den ene heter Bektrand Sømme og bor ved Hustadvika. Og vi er veldig interessert i naturen og hva det, den gjør på og tar vare på både på jorda og på havet. Og ok, jeg skal introdusere min venn Johan Breivik. Han er en blanding av ting. Han har vært en gårdbrukere, fiskere, alt sånn. Og han er veldig interessert i hva går på i naturen. Og han har drevet mange kampanjer helt alene med stor suksess her i Norge. Her har vi Johan igjen. Angående dette opptaket, så skal vi prøve å lage dette en gang i uka etter nyår i 2013. Vi prøver å belyse alle informasjoner og ting og tang om kysten vår, særlig fiskeri, krabbe, hummer, kveite, taretråling, laks og ja, vi skal ta opp, og vi har vært så heldige at vi har funnet veldig mye på internett om hvordan folk raserer kysten vår. Bektrand er en professor i å finne, ja, men det er sant, Bektrand, fram på, og det er vitenskapelige ting. Jeg får mye gøy fra det. Ja, og jeg er kanskje litt direkte, jeg prater veldig mye med folk langs kysten, både på telefon, pluss at jeg drar på tur om sommeren. Og Bektrand er hjemme og jobber skjorta av seg på Hustadvika og passer på taretrålerne og fisker i lag med turister og har det veldig bra. So really what this video is about is the first, we hope, in a series. We hope to be doing this once a week, but really beginning after Christmas. We feel that it is important that people know what is going on the coast here, particularly in terms of seaweed harvesting, which is our big project at the moment. But Johan, he has done many small projects on his own and been very successful because he knows how to read the papers. My deal in this is that I have discovered a facility for searching the internet for papers which are relevant and reading through those papers and finding the bits which I think are pertinent to our cause. And our cause is to stop tartar trawling. This is stopping seaweed harvesting with trawlers and sledges, because we feel that it is not right to scrape the bottom of the sea in this manner completely, which is what they do. They come to one place and they scrape it until there is nothing left, and then they go back again and do it again and again and again for months. When you consider that when they were going to put windmills out on the islands out here, there were big protests because the cables would run through the seaweed forests and they could disturb the seaweed forests. Now we have trawlers raking those seaweed forests continuously. There seems to be something very wrong with that. Yeah, no, dette er bare en begynnelse på mange DVD-er som vi skal legge ut om det vi har funnet opp om kysten vår. Og jeg har også følt meg en del på BBC Natur og fått veldig mye informasjon om det. For eksempel at 75% av livet på jorden oppstår ved kysten. Da menes det at det er for eksempel 1 kilometer innover fra sjøen og innover land, og 1 kilometer fra land og utover. Og det er veldig interessert, og jeg har følt med livet i sjøen fra jeg var
Jeg begynte på sjøen å fiske igjen, jeg var en ca. 10 år. Og siden har jeg holdt på og kloret og fisket og følt med. Og det er veldig store forandringer, Bertrand, som har skjedd på Hustadvika siden den tid. Kan du fortelle hvordan? Nei, ta for eksempel hummeren, og den er jo heller på å rasere. Før var jo mange små familier som hadde dette som binæring. Og det er ikke ja. Mulig nå, ikke mulig nå. Nei, nå har vi to store fiskebåter som driver, og jeg er ikke helt enig at de skal ha lov å fiske med hundrevis av teiner når en vanlig hobbyfisker får lov å ha 10 stykker. Jeg synes det er nok med 10 stykker. Ja, 10 er nok. Interessant. Men en fisker får ha 100 teiner og krabbeteiner. Ikke noe antall. Så, men vi skal prøve å belyse dette gjennom mange program utover vinteren og våren. Jeg og Bektran, vi skal ta opp litt emne og Bektran skal få kjemi. I have some very good, I have some very good footage of you with the lobster pots 2 days ago, 3 days ago. So we can show some of the lobsters here. Men en liten spørsmål. Humren som vi får nå større i sånn vanlig grad enn den som du fikk før? Både og. Mange plasser på Hustadvika i dag har ikke vært fisket på mange, mange år. Johan vet av disse plassene, og jeg prøvde i fjor på disse plassene, og den humeren har fått vært i fred og blitt ganske stor. Det kommer ikke taretrollen inn. Ja, de har jo ikke lov å være på grunnere vatten enn 2 meter da. Men det er jo... Ja, vi har sett den grunnere enn det. Men den hummer du fikk da vi var ute, var det ikke en plass hvor taretrollen hadde vært? Jo, men ikke akkurat på den plassen der. Og ikke akkurat? Nei, men litt lenger inn, så jeg regner med at hummeren... Ah, det var store stein og sånn der, så kanskje, kanskje trålene gikk ikke inn i der. Ja. Jeg vet om den plassen der. Jeg regner med at det var noen hummerer, og det var det. Så taretrålene greier ikke å lure Johan helt. Men de raserer, og jeg... Den tiden... Jeg begynte i 1958 å fiske hummer, Bertram. Da måtte vi ro. Ja, absolutt. Ja, og da kunne vi komme attåt en stein, og der lå hummeren. Ja, virkelig? Så du kjente steinen? Ja, vi så den. Ah, du så steinen, ja. Right, ja. Og så gikk det, sette vi teina veldig forsiktig ned. For hvis de hivte teina uti, da stakk hummeren inn under steinen, han kom aldri fram igjen. Å, virkelig? Nei, jeg passte på en hummer i 3 døgn. Ja. Ikke kul, han kom ikke i den teina. Ha! Men så tog jeg forsiktig opp den teina, og så tok jeg en annen type teina, eller litt forskjellig. Ja. For de 3 tingene som vi fisket på den tiden var ikke like. Ja. Og den lirket jeg ned til steinen og sette der. Og så rullte jeg bort dit neste dag. Der satt hummeren inn i. Men min far så at taretrålene skremmer vekk hummeren. Det er 100% sikkert. Ja. Svøm og spring på livet. Ja, når gjett disse 2 hummerne som jeg fikk, på den filmen her, så leverte jeg disse til en venn for en tjeneste som jeg fikk. Han skulle servere disse hummerne til jul. Beklageligvis ringte han på nyåret. Hummerne, det var til sammen 3,5 kilo. De var så og sett tom. Han... kompisen til Reidar Strand, han fikk knapt nok på en brødskive.
og disse hummerne var fisket cirka 3 uker etter at taretrålene hadde vært og herjet over der. Og det var en stor forskjell med påhengsmotor. Ja, den hummeren, vi måtte være mye mer forsiktig. Så at lyd og skygger og sånn, det reagerer hummer. Og det er havets kardinal. Det er ikke bare hummer. Du, jeg var ute der i dag på andre siden av en rød pålein. Hva er det? 2 kilometer ute? 3 kilometer? Ja, 2 kilometer, ser jeg. Ja. Og jeg vet torsk. Og da kom en fiskebåt, eller jeg tror det var kanskje en lastebåt med en utrolig stor lyd. Mm. Jeg er sikker hvis jeg satt hånden min i sjøen, jeg kunne føle sånn dykk på det. Ingen fisk. Nei. Det stoppet å bite på denne tiden og gjemte seg. Ja. Og de som påstår at livet i sjøen ikke reagerer på lyd, store propeller, saktegående propeller som slår, og ja, taretrålen vanlig snurver og sånn. Eller hvis du bråker på grønt vatten, så stikk hummeren av den. Men, og andre fisker andre også. Andre veien rundt i en tur med noen annen lyd, for at jeg har ofte vært ut med Fredrik her. Ja. Og når jeg er i hans båt, vi alltid får mer fisk enn når jeg er i min båt. Og når jeg fisker i min, jeg slår mot hun av. Hans, det går på hele tiden. Så kanskje forskjellige lyd lager har forskjellig effekt? Ja, det tror jeg gjerne. For det er jo like som oss mennesker. Noen tåler høye lyd, noen tåler lav lyd og litt forskjellig. Det er alt dette øren og men Fredriks båt, du kan ikke høre en 500-800 meter borte. Du kan se, men du kan ikke høre en så godt. Men denne båt var 2-3 kilometer borte. Ja. Nei, det var 6-7 da jeg hørte den først. Mm. Så det var kanskje svaret på det. Og så, jeg forstår at valene... Du, jeg unner om valene sover i sjøen, og lyd fra båten forstyrrer sovningstiden, så at det får ikke til å sove. Og da kommer det til å bli så oppskakket at det kommer på land. Ja, nei, men ta for eksempel på, ja, hva skal jeg si da? Noen år 60, så drev jeg og min far med juksafiske her. Mm. Da var det mange spikkhover her. Siste år, jeg har ikke sett en. Nei. Jeg glemmer ikke pappa, for han likte ikke disse store dyrene. Nei. Han var med liten, så var det kun robot, og vi har sjarker, så vi var litt bedre beskyttet. Mm. Men han, pappa ville ikke nedrette meg. Nei. Jeg ville borte og... Nei. Og ja, jeg har en venn over på... ikke Vevang, men nesten Vevang. Og han sier at han kom inn i bukta hvor han pleide å ligge hans båt, og der var en spekåger med en ung. Og hun jeget rett på han, og han var så skremt. Han måtte snu båten og gå ut igjen, og ligge ute for noen timer før hun gikk. For sikkert han følte han, hun vil drepe meg. Men det, jeg har aldri hørt om en person som har blitt skadet av en spekåger. Nei, ikke her. Ikke her? Du har her. Ja, på utlandet så kan det være litt forskjellig. Mm. Ja, men det har sikkert med... Ja. Jeg vet ikke hva jeg skal kalle det, men... forskjellige tider på året, kanskje spekkåkeren mitt, mer tullinge høy, eller andre tider, så... Ja, det er for å ønske... folket i Norge, god jul og godt nyttår, og vi håper at vi får litt hjelp langs kysten og bør ta vare på matfartet vårt. Etter våre, meg og Bekram sitt syn, så holder vi på å ødelegge det. Og mat trenger vi. Vi lever ikke av diverse andre ting. Ja, Johan is quite right. The coast is our... food producer, this is where we get our food from the sea, and it should not be given to a company to produce chemicals.
It should not be given to other companies. It should not be given to any company at all. It is the people of Norway's land and sea. And it is just incomprehensible that a modern country, particularly one like Norway, should actually allow a company which has such a bad reputation as FMC to troll and knock us. Quite unbelievable.